spør meg på klinikken hvor ofte de skal bade hunden sin. Det egentlig ikke så veldig enkelt svar på det spørsmålet, annet enn at det hunden din møkkete, så bader du den, det helt greit. Så hva skal du da bruke? Det finnes masse forskjellige valg i dyrebutikkene. Det finnes jo selvsagt hundesjampoer og hundebalsam, og ja, det ikke noe mangel på utvalg. Det viktigste av alt at du velger noe som mildt for huden, og som for hunden. Det finnes også noen som selger rasespesifikke sjampoer. De også veldig fine, men du kan fint også bruke helt vanlige hundesjampoer. Grunnen til at du ikke skal bruke menneskesjampoer at det tørrer ut huden. Sånn som Einar han har tendens til å få litt tørr hud bakpå her, var det godt. Og så kan han få litt utslett bak på ryggen. Så han trenger en sjampo med litt mer virkning enn bare rengjøring. Og da finnes det fine sjampoer, for eksempel med aloe vera, eller medisinske sjampoer du får hos oss veterinærer. Det viktigste vel kanskje at du ikke overgjør det, at det kanskje hvis du har vært på en tur, sånn som deg Einar, når du har vært på tur, og det har vært veldig mye regn og gjørme, at du rett og slett bare skyller av huden. For jeg har opplevd veldig mange ganger at hunder kommer til klinikken, og de har hudproblemer fordi at eierne overvasker de med for mye sjampo og balsam. Så det beste av alt vel egentlig å gjøre litt av alt og bruke hodet og være fornuftig. Så var det ører. Altså, Einar har jo det som jeg vil beskrive det som perfekte ører. Han har ører som står rett opp. Så jeg vil ikke tro at han får mye øreproblemer, men øreproblemer kjempevanlig i hunder. Måten du merker det på at de klør, og ørene begynner å lukte. Så det som jeg skal lære dere nå, hvordan dere skal sjekke at ørene friske uten å bruke et otoskop, sånn som jeg har. Det rett og slett å lukte. Og de skal lukte sånn som Einar sine ører. Det lukter nydelig. Det lukter friskt, rett og slett. Så hvis du lærer deg hvordan et friskt øre lukter, så kan du også da lukter du fort om det noe gærent. Men først og fremst så ser du at de da blir røde i ørene, og så klør de, og så lukter de. Så hva gjør du da om det skjer? Først og fremst så bør vi da veterinærer sjekke det ut, for å se om det soppinfeksjon eller bakteriell infeksjon. Og så får du da beskjed om at vi må rense ut ører, og skal man rense ut ører forresten hver uke eller hver dag, det mange som spør meg, om du ikke har øreproblemer. Ja, faktisk noen raser så må du gjøre det på. Einar trenger det ikke, for han har så fine ører. Men de som har for eksempel cocker spaniel, eller hunder som produserer mørk ørevoks hele tiden, de må venne seg til og så rense ører nesten hver eneste uke, noen ganger flere ganger i uken, for å forebygge problemer. Hvordan gjør man det? Når du skal sette øredråpene, legge øredråpene nedi, eller ørerensen nedi, du drar øret litt opp, for da retter du ut øregangen. For hundens ørekanal, den formet som en L. Med en gang du retter den ut, så får du ørerensen eller øredråpene helt ned der det skal virke. Så sånn det. Og så for all del, ikke bruk Q-tips. Bruk bare vattot på fingeren, og så tar du bare så langt ned som fingeren kommer. Ikke begynn å pirke nedi der. Det kan være farlig. For brekker noe av, så har du virkelig skapt et problem.